Ja, hei. I dag så har jeg lyst til å snakke litt om kosthold. Og det er jo et veldig, veldig stort tema som har opptatt meg veldig lenge, i cirka, begynner kanskje nærmest så mye som 50 år. Så jeg har samlet en del erfaringer og gjort en del prøving og feiling. Og hva er det til å si? Hva er det du kjøper dyrt? Gjerne vil gi bort, men ingen vil ha. Det er ofte erfaringer, for det er at de fleste av oss som er som bortskjemte unger, vi har lyst til å finne ut ting selv. Så ting er den at kosthold og ernæring, det er altså noe som menneskene har holdt på med siden tidenes morgen. Og det som er veldig spesielt for oss mennesker, i motsetning til dyrene, det er det at vi er antageligvis den eneste dyrearten som rett og slett ikke vet hva man skal spise. Sant? Altså de fleste dyr, altså når jeg ser på katten min som jeg hadde i sin tid, altså hun var jo bare så nøyaktig med det hun spiste, ikke sant? Bare ikke var det rette kattefôret, så var ikke det godt nok, da ville hun heller være sulten, ikke sant? Mens vi mennesker er jo på en måte sånn alt etende og spiser ukritisk, og spiser helt ukritisk også de tingene som er sunne for oss, og til og med også når vi vet at det er usunt, og at det er skadeligt. Så mennesket er på en måte i en veldig spesiell situasjon der, og at det er det at vi må rett og slett lære å spise. Ikke sant? Det er ikke nok med at vi må lære å gå, og vi må lære å sykle, vi må lære å kjøre bil, og vi må lære å betjene en mobiltelefon, men i tillegg så må vi også lære å spise. Og litt interessant å se på historien. Og nylig så kom jeg over soldatboken, som farmen ble gitt når han avtjente 3 ukers verneplikt en gang på 1930-tallet. Og der står det et lite kapittel om kosthold, og det eneste som står der, det er det at mat er i grunn bare et spørsmål om å få nok. Så lenge maten smaker godt, og så lenge du blir mettet, så er det liksom sånn det eneste kriteriet. Og så er det en bitteliten diskusjon om vegetabilsk mat i forhold til kjøttbasert kosthold, og da er egentlig den eneste forskjellen at hvis du spiser mer plantebasert kost, ja, da må du spise mer for å bli mettet enn hvis du da spiser kjøttbasert kosthold. Så der må du rett og slett si at hvis det var på en måte de offisielle ernæringsrådene som ble gitt den gangen på 1930-tallet, så var altså kunnskapene veldig, veldig begrenset. Ikke sant? At mat var bare på en måte et spørsmål om å få nok. For veldig mange mennesker nærgjørende historien, så har det kanskje nettopp vært den eneste dimensjonen, hvor det har vært et spørsmål om rett og slett bare for nok mat. Og så har det vært på en måte sånn slags luksusproblem. Ja, er det nå, inneholder det nok vitaminer og mineraler, er det økologisk og så videre. At det var på en måte sånne luksusproblemer som vi har fått i vår tid. Så på den måten så er det litt interessant å se rent historisk på kosthold og ernæring, og det går an å få det inntrykket at det var liksom først på liksom etterkrigstiden 1950-tallet at egentlig det begynte å dukke opp en debatt om hva er nå sunne mat. Fordi at legene, de sa veldig lenge at kosthold har ingen betydning for sunnhet og helse og sykdom. Nei. Spis hva du vil, og så bare ta de medisinene, og hvis ikke medisinen er godt, så skal man operere det, og så videre. Det var lenge det som legevitenskapen rent faktisk sa. Den gangen jeg vokste opp, altså på 50-tallet utover, der har nå riktig nok pipen fått en litt annen lyd, sånn at legevitenskapen er nok mer innforstått med at mat er ikke helt uvesentlig. Men altså, de vet jo stort sett ikke noe om det, men altså, ernæringsforskning er jo da for så vidt blitt et mye, mye større felt enn det som det en gang var, både innenfor det etablerte og innenfor det mer alternative. Så hvis vi skal gå enda litt lenger tilbake, så kan du si at på slutten av 1800-tallet, så var det ernæringsmessige kunnskaper. De hadde altså oppdaget at det var proteiner, det var kulhydrater, det var fett og så videre. De hadde ikke oppdaget vitaminer enda. De hadde oppdaget mineraler og så videre. Så det var på en måte, det var forestillinger om hva var det som var det optimale kostholdet for mennesket. Og da tror jeg det var lett å falle for den logikken at det som de rike spiste, det måtte jo være det sunneste. Og det som de rike spiste for en stor del, det var mye kjøtt,
for det hadde de råd til. Og det er på en måte det som er på en måte, ok, lett å lage, lett å spise, og så videre. Og at det også virker liksom litt snyggelig, ja, hvis du spiser liksom, liksom dyr, så får du liksom noe av dyrets styrke, ikke sant? Så det er liksom en litt sånn enkel logikk å bli opptatt av. Så det som skjedde var at du fikk en kostmessig standard på, som jeg da sier, midten av 1800-tallet, som da var kraftkost. Det var det som var på en måte ensbetydende med at hvis du skulle ha styrke, så måtte du ha et primært kjøttbasert kosthold, og at korn og grønnsaker, det kom mye lenger ned på lister, men det var jo det som de fattige og arbeidere og så videre stort sett spiste, og det var de som var på en måte høyere oppe i den sosiale pyramiden, som da kunne leve på denne her kraftkosten. Så kan jeg si at det var litt av betydning for nettopp for, hva skal du si, myndighetene, fordi de var interessert i sterke soldater. Og da var det sånn at den kjøttmengden som ble anbefalt for tyske soldater under 1. verdenskrig, det var da at de skulle ha 375 gram kjøtt om dagen. Og det tilsvarer at hvis du går på en biffrestaurant, at du da ber om en dobbelt porsjon, enkelt og greit. Så det var det at det var det som var normen utifra noe som heter Voigt-Rubner-normen på 1800-tallet. Og det var da at det var primært et kjøttbasert kosthold som på en måte var det optimale. Og det fulgte da, ble da toneangivende innenfor militæret, innenfor sykehus, institusjoner og så videre. Og dermed så oppstod da en reaksjon til dette, fordi det var leger, det var alternative leger som fant ut at det var faktisk mye sunnere å spise med et mer vegetarisk orientert kosthold. Så det oppstod på en måte sanatorier, tuberkulose var et stort problem i den gangen, og det oppstod altså folk som fant ut at det var mer naturlige metoder, og hvor kosthold spilte en viktig rolle. En person som er veldig interessant i den sammenhengen er en som heter Mikkel Hinhede. Han ble født i 1862 i Danmark, og kom fra enkle kår på vestkysten av Jylland, og vokste opp med enkel kost av hvor de fulgte fader vår og spiste sitt daglige brød, og spiste grønnsaker og poteter, og hadde det veldig utmerket med det, og det syntes han også fungerte helt optimalt for han, og det gjorde at han hadde et klart hove og leverte den beste medisinske eksamen som danskene har sett siden, når han da ble utdannet til lege. Så han feilte ingenting i hovedet, veldig intelligente fyr, og han interesserte seg veldig mye for kosthold, og mente spesielt det at proteinmengden, den var altså alt for høy i den der Voigt-Rubner-normen som da dominerte i den kostholdsmessige forståelsen. Så han gjorde veldig mye for å på en måte endre matpyramiden, og på en måte slå et slag for at det som er grunnstammen i kostholdet, det er, bør primært være kornprodukter, grønnsaker og bønner, og at du i mye mindre grad ernærer deg av kjøtt og melk og egg og så videre, at det bør komme mye nærmere, lavere ned i næringspyramiden. Så han tok den på en måte etablerte næringspyramiden og snudde den på hovedet. Grunnen til jeg nevnte Mikkel Hinhede, som det er kanskje ikke så veldig mange som har hørt om, men han er en veldig viktig person i ernæringsmessig sammenheng av mange grunner. Han var definitivt en pioner, og han på en måte satte Danmark med sånn internasjonalt på kartet i forbindelse med ernæringsforskning. Så han fikk mye motstand ved at han på en måte kjempte mot på en måte de etablerte forestillingene omkring det danske kostholdet som han da mente var inneholdt alt for mye kjøtt, alt for mye protein og så videre. Og han ble jo da oppfattet av noen som en sånn asket og festbremse og så videre, som på en måte her kom og kritiserte det danske koldtbord og de høye smørbrød og så videre. Så han var en utrolig interessant person, og en person som alle som var født før 1. verdenskrig visste hvem var.
enkelt og greit. Og han markerte seg veldig sterkt i samfunnet, blant annet ved at han da var lege og så videre. Men altså, han drev da med ernæringsforskning det meste av livet. Og det som er spesielt oppsiktsvekkende med Mikkel Hinhede, det var det at under Første verdenskrig, i det siste året av krigen, så var det på en måte en handelsblokade av Danmark, som gjorde at Danmark ikke kunne importere korn, som de blant annet var avhengige av. Fordi at det danske kornet syntes de liksom ikke riktig var godt nok. Så da ble Mikkel Hinhede, han ble rådgiver for den danske regjeringen i noe som heter rasjoneringskommisjonen. Og det som han foreslo, det var å rett og slett gå inn for en dramatisk nedslaktning av 83% av svinebestanden og noe sånn som en tredjedel av den øvrige husdyrsbestanden ble nedslaktet, for at danskene, i stedet for at kornet gikk til dyr, og som da ble til kjøtt, så gikk skulle heller kornet gå direkte til den danske befolkning, hvilket det da gjorde i løpet av et helt år. Det som da skjedde i ettertid av det, den begrensningen, det var at det danske folk har aldri vært sunnere, og at dødeligheten den sank, altså noe sånn som rent faktisk 34% sank dødeligheten i løpet av det ene året. Og det er altså ganske oppsiktsvekkende, og det var, kan du på en måte utgjøre på en måte verdenshistoriens største ernæringseksperiment, altså utført på en hel befolkning på 3 millioner innbyggere et helt år, og da kom til den på en måte dramatiske på en måte forbedringen av folkehelsen med altså en reduksjon av dødeligheten på disse her 34%. Det som de også gjorde i samme slengen, det var det at de brukte korn til alkoholproduksjon. Så det skattla de noe helt enormt, sånn at det ble veldig få fulle danskere å se i den perioden, fordi altså, brennevin ble ekstremt dyrt. Og så dermed så sank også altså alkoholforbruket, det sank definitivt en tredjedel i den perioden. Så derfor så ble det liksom litt diskusjon om, ja, hva var det som på en måte hadde dette utslaget på folkehelsen? Var det det at folk, at det danske folk var nesten vegetarianere i et helt år? Eller var det det at de ikke drakk så mye som de pleier? Så derfor så på en måte kokte det bitt litt vekk i kålen, men det er på en måte et veldig, veldig oppsiktsvekkende, hva skal du si, bevis på den mer helsemessige effekten av et mer vegetarisk kosthold. Så det er på en måte et eksperiment som på en måte sprenger alle grensene og koordinatene innenfor ernæringsforskning, og dermed så har det på en måte havnet en skuff, og som gjør at det ikke så mange har hørt om akkurat det eksperimentet, og som ikke har hørt så veldig mye om Mikkel Hinhede. Men en veldig, veldig interessant person, som jeg nettopp da har lest en veldig spennende bok om, som jeg da varmt kan anbefale videre for de som er på en måte interessert i kosthold og ernæring. Og det som er interessant med den boken, det er jo det blant annet å finne ut at det skjedde mye på den fronten, og før 2. verdenskrig eller den tiden, så vi liksom tror at ernæringsforskning er på en måte noe helt nytt og greier, ikke sant? Så det er folk som har vært opptatt av dette før, og Mikkel Hinhede, veldig, veldig interessant og spennende person som er absolutt verdt å stifte bekjennskap med. Så bare dette som er sånn lite sånn streiftog gjennom historien, ved at kosthold og ernæring på en måte er en veldig ung disiplin, og at vitenskapen ble på en måte blendet av sin suksess på veldig mange områder, og legevitenskapen i veldig stor grad fullstendig neglisjerte kosthold. Så sånn at vi kan i grunnen liksom se på det viktigste som har skjedd, og de største endringene som har skjedd innenfor kosthold og ernæring, har skjedd fra 1950-tallet og utover. Og da hadde du i Norge så hadde du det som kaltes for frisksportbevegelsen. Og det var at det var folk som hadde fått reumatiske sykdommer, ulike sykdommer og så videre, og de oppdagte at ved å faste, ved å spise grønnsaker, ved å spise frukt og så videre, og gå på mer rå mat, råkost, som det kaltes den gangen, og som nå har fått det eksklusive navnet raw foods, det var veldig populært på 1950-tallet, blant en del, hva skal du si, helsebevisste folk som på en måte gikk liksom litt sine egne veier og ikke helt stolte på legevitenskapen. Så der var det mange som fikk på en måte gode resultater med det. Og det var på en måte det som var, altså hvis du liksom på
60-tallet, 50-tallet og så videre skulle interessere deg for noe alternativt innenfor kosthold, så ville du komme innom hele den på en måte bølgen av faste, råkost og så videre, som var på mange måter en reaksjon på den overfloden som mange hadde fått ved et på en måte høyt forbruk av kjøtt, melkeprodukter og sukker og så videre. Så her kommer på en måte min egen reise inn i bildet ved at jeg i en veldig ung alder av et par 20 år fikk reumatiske sykdommer. Og jeg fikk, altså enkelte ledd i kroppen begynte å stivne og så videre, og jeg gikk til en reumatolog og så videre. Og så jeg så jo rent faktisk liksom rullestolen trillende frem i bakgrunnen her, og han hadde, ja, man hadde disse tablettene og pillene her og så videre, ta de. Så det hadde jeg ikke mye tro på, for jeg hadde allerede begynt om yoga, jeg hadde begynt liksom å snuse litt på alternativ tenkning, så jeg tenkte dette må på en måte ha en løsning. Og da begynte jeg å interessere meg for på en måte kosthold, og det som jeg da ramlet over, det var jo da Ingrid Faales råkostboken. Og det var da spesielt faste, som på en måte var det helt store. Så da gikk jeg på en måte på med kromhals og faste i 10 dager, og da opplevde jeg at alle rheumatiske plager forsvant. Så det var jo på en måte en veldig pangstart og en veldig inspirerende begynnelse. Men allikevel så kan du si at det medførte nye problemer, fordi enhver idiot kan faste, kun en vis kan bryte fasten, er det noe som heter. Så det vil si at det å da etablere et nytt kosthold, som da skal bestå primært av råkost og ja, melkeprodukter var greit og så videre, så fikk jeg egentlig et veldig ubalansert kosthold, som da gjorde at jeg fikk på en måte fortsatt helsemessige plager. Og så dermed så begynte på en måte eksperimenteringen med kosthold, ikke sant vel? Og at det fungerte ikke helt greit, dette her med bare rå mat og altså ikke noe koking og greier og greier, ikke sant vel? Så det var mangelfullt, enkelt og greit. Og så kom jeg bort i yoga og havnet på en yogaskole bort i Sverige, hvor all maten var kokt. Så det var jo på en måte en litt sånn åpenbaring. Og de folkene, de mangler ikke energi, det kan jeg godt si. Sånn at det var inspirerende. Sånn at, og så oppdagte jeg at når jeg spiste brune ris, kokte brune ris, så oppdagte jeg på en måte en fornyet energi og en veldig balanse i kroppen. Og da førte meg gradvis over i det som heter makrobiotikk. Og det er i dag et noe ord som folk ikke har hørt så mye om, men det var på mange måter Rolls-Royce innenfor kosthold og ernæring fra 1980 og utover, altså frem til år 2000. Og det er det at dette kommer fra mer orientalske kilder som er inspirert av kinesisk medisin og delvis japansk medisin. Og det er da et kosthold som er basert hovedsakelig på kornprodukter, grønnsaker og litt grann frukt og bønner og litt grann frø. Og i prinsippet så er det på en måte åpent for at du egentlig kan spise alt, men det handler om å forstå balansen i maten. Det handler om å forstå at det er en energi til stede i maten, og at det er spesielt to viktige krefter å ta hensyn til. Det er det som kalles for yin og yang, og det vil si at yin det ekspanderer, og yang det trekker seg sammen. Og at det for optimal helse så handler det om å få bringe kroppen i balanse, og at sykdom oppstår når du blir enten for sammentrekkende eller du blir for utvidende, så kroppen kommer ut av balanse. Så for å si det veldig enkelt. Så det er på en måte filosofien til yin-yang-teorien. Så du kan si yin-yang-balansen var på en måte da en dimensjon som da kom inn i kostholdet, i tillegg til den ytterligere forståelsen av at maten må inneholde så og så mye proteiner, kullhydrater, fett, vitaminer og mineraler og så videre. Men så er det altså da en til balanse som er veldig viktig, og som da handler om denne energimessige balansen mellom sammentrekkende og utvidende krefter. Og så det som på en måte nå har skjedd i den utviklingen av kosthold og ernæring, det er det at det blir på en måte stadig nye oppdagelser her som på en måte utvider kunnskapen betraktelikt. Og på den måten så er bidraget fra Østen her med yin og yang er på en måte en viktig dimensjon som har
beriker forståelsen av mat. Dessverre så er denne dimensjonen er nå på en måte glemt, eller utelatt, eller ikke hørt om for veldig mange. Og jeg har slått et slag for å bringe den til heder og verdighet igjen, gjennom at jeg nettopp har skrevet en liten bok her, som heter Mat som medisin, og den er på en måte basert på nettopp de prinsippene for de som har lyst til å friske opp hukommelsen, eller lære om hvordan dette fungerer i praksis. Så her kan det sies mye, og jeg kan lage på en måte egentlig en hel video om selvfølgelig bare denne forståelsen av yin og yang, hva vil det si? Så bare sånn ganske kort så kan du si at det er på en måte en intuitiv kunnskap som vi har allerede. Det vil si at hvis du spiser noe salt, ja, så blir du tyst etterpå, ikke sant vel? Så hvis du for eksempel drikker øl, ikke sant vel, hva spiser du sammen med dette ølet her, ikke sant vel? Jo, du spiser chips eller peanut, og du vil ha noe salt, fordi det balanserer øl og chips, ok? Fordi øl er veldig utvidende, ekspanderende, og salt, det trekker seg sammen. Så det skaper balanse, og det vet vi intuitivt. Det er ikke sånn at når du drikker øl, så spiser du bananer til, eller iskrem, ikke sant? Fordi bananer er veldig utvidende, og iskrem er veldig utvidende, ok? Eller en norsk middag, ikke sant, som består da av kjøtt, som er veldig sammentrekkende. Og så for å balansere dette kjøttet, ja, så har du da saus, en feite saus, du har poteter som er rimelig utvidende, ja, så trør du til med en dessert etterpå, så en kopp kaffe, og så gjerne alkohol også i tillegg, sant, ved festlige anledninger. Så da får du ekstra mye inn. Så det er denne balansen det her er snakk om. Men så kan du si at det er det vi kaller da for sterkt sammentrekkende og sterkt utvidende, sånn som for eksempel alkohol, veldig, veldig utvidende. Sånn, bare se, sånn, du blir helt tullet og tøyst. Alt blir utflidet seg når du drikker alkohol. Og så har du da kjøtt som da er sterkt sammentrekkende. Så poenget litt er å komme seg inn mot balansen og spise mer balansert. Så det er på en måte litt av denne filosofien sånn i et lite nøtteskal. Okay? Mer om det i andre sammenhenger og mer om det i boken og så videre. Men bare det som er litt av poenget med denne videoen er mer å på en måte gi et litt sånn fugleperspektiv på kosthold og ernæring. Og fordi at flere kunnskaper kom til i løpet her, ikke sant vel? En viktig dimensjon var jo dette her med syrebase. Syrebasebalansen var også noe som det var mye snakk om på den tiden hvor jeg på en måte begynte å interessere meg for dette her. Og det er det også veldig mye i ved at kroppen skal ha en viss pH-verdi, og at kroppen er nødt til å kompensere med mineraler og så videre for å nøytralisere hvis det er at du spiser for syredannende mat. Og nå er det bare det at det er nesten ingenting som er basisk, ikke sant? Og det som er basisk, det er da grønnsaker, og frukt er basisk. Så det vil si at det er viktig å inkludere i kostholdet for å på en måte få base. Men det er andre kompenserende faktorer, som for eksempel aktivitet, altså fysisk aktivitet, er basisk. Positiv tenkning, det er å være veldig harmonisk, ha en basisk virkning på kroppen. Okay. Så det er mange faktorer som spiller inn her. Men ikke sant, det er også liksom en viktig balanse. Men på mange måter så vil denne her yin-yang-balansen og syre-base-balansen egentlig ivareta for hverandre. Fordi hvis du spiser mest mulig basisk, ja, så havner du godt inn mot midten av balansen med mye grønnsaker. Og hvis det er at du spiser forholdsvis balansert yin-yang, så får du et relativt basisk kosthold. Så det var den dimensjonen som vi levde med i lange tider, inntil det skjedde på en måte en slags revolusjon innenfor den alternative verden av kosthold og ernæring, og det var spesielt blodtype-dieten som dukte opp på cirka rundt 1999, eller la oss si rundt år 2000. Så det var altså blodtype-dieten som dukte opp der på år 2000, og tingen er den at før blodtypedieten, så kan du si fra hele den perioden hvor på en måte folk begynte å tenke alternativt og så videre, så var liksom kjøtt og de animalske tingene, det var liksom sånn, det var på fyrlisten definitivt, og at vegetarisk kosthold,
det sto veldig sterkt, og mange var nettopp av den oppfatningen at hvis du skulle spise sunt, så var altså kjøtt noe av det første du burde slutte med. For det var på en måte en belastning for kroppen, og så videre. Så det sto veldig sterkt, den forestillingen om vegetarmat, at det var på en måte det viktigste, et viktig element når du skulle spise sunt, og i hvert fall følge liksom den alternative ruten. Og det har selvfølgelig også et annet aspekt, som da handler selvfølgelig også om dyrenes tilstand, som er på en måte et kapittel i seg selv, og at det, men altså de fleste, og meg selv inkludert, ble på en måte vegetarianere utifra et helsemessig synspunkt, og i veldig mye mindre grad av hensyn til dyrene. Så jeg på en måte har all respekt for de som på en måte sier det at okay, det viktigste er dyrevelferd her, og den måten som dyrene blir behandlet på i industrielt jordbruk, det er ikke helt optimalt, og det er en på en måte stort kapittel i seg selv. Så jeg har all respekt for de som på en måte er vegetarianere av etiske grunner, mens jeg er på en måte litt mer egoistiske og har på en måte vært vegetarianer av mer helsemessige grunner. Og da fikk på en måte pipen en annen lyd. Det har hjulpet mange, fordi at når denne her blodtypen-dieten kom ut, så var det altså mange som gikk over til å begynne å spise kjøtt. Det ble plutselig stuerent å spise kjøtt igjen. Og det som blodtypedieten går ut på i korte trekk, er det at det er fire blodtyper, og det er spesielt de to dominerende, som er blodtype 0, og så er det blodtype B. Og tingen er den at de som er blodtype 0, de er da, ifølge teorien, de er mer jegere. Så de vil ha godt av å spise kjøtt en gang iblant. Og det var på en måte, ifølge boken, så var det det at faren til han, da Damo skrev denne boken, han iakttok at mange ble friske med å gå på vegetarisk kosthold, men det var også en god del som ikke ble det. Og det var det han på en måte syntes var interessant. Og da fant han ut det at de som var av blodtype 0, de hadde rent faktisk et behov for animalske produkter av kjøttfisk og egg og melk til sine tider. Så det var det jo da mange som begynte å eksperimentere med, og det gjorde jeg også. Og jeg fikk det jo da overraskende mye bedre når jeg begynte da å inkludere litt lammekjøtt. Og selv om det satt dypt inne, det var liksom en frykt, og det var også en sånn dårlig samvittighet overfor dyrene av å begynne å spise kjøtt og så videre. Så det var mye som jeg måtte lære der, fordi at jeg var flinke til å lage vegetarmat, men jeg var ganske analfabet når det kom til å tilberede kjøtt, og pluss at det var, som jeg da sier, en viss frykt for å sitte der og spise kjøtt. Så det har jeg på en måte delvis kommet over nå, altså. Men det var på en måte, der fikk på en måte perspektivet en ny vri, og hvor på en måte, altså, da dabte på en måte makrobiotikken, den dabte av, den hadde på en måte vært flaggskipet innenfor kosthold og ernæring fra 1980 og 2000. Og det har mange grunner, og en av grunnene er det at mange synes det var litt eksotisk og fremmedartet med å forstå dette her med yin og yang, og litt mye matlagning og det ene med det andre. Så det er et kapittel for seg, men det har også noe med at folk må ha noe nytt, ikke sant? Altså når det kommer noe nytt og spennende, så er det, altså kosthold og ernæring er delvis motepreger, ikke sant? Sånn at akkurat nå så er det på en måte, så er det raw food som er mote, og det som også er mote nå, det er jo dette her med intermittent fasting, ikke sant? Altså at du skal ha liksom 16 timer hvor du ikke spiser og så videre, ikke sant? Ikke sant? Så det er noen sånne moter og døgnfluer som kommer og går, og derfor kan det være greit med å liksom ha et visst sånn historisk perspektiv på det hele, og se at dette er et stort felt, og at det er et felt hvor vi ikke blir utlært helt med en gang. Så det er ikke noen sånne enkle løsninger her. Men altså det som er viktig, og den dimensjonen som er viktig, det er at det er forskjell på folk. Og det er også noe som så et makrobiotikk tar hensyn til, ved at den tar hensyn til konstitusjon. Det vil si at noen personer, de er mer yin, altså de er mer høye, tynne og så videre, noen er mer kompakte og så videre. Så det er også verdt å ta hensyn til at det er individuelle forskjeller, og det er også på en måte en forholdsvis ny dimensjon, fordi når jeg går tilbake og ser på en måte kostholdsdebatten der på begynnelsen av 1900-tallet og disse greiene her, så
så oppdagte jeg ikke noe der med at det var noen som tok hensyn til at det var forskjellige kroppstyper og konstitusjoner og så videre. Og det er sånne ting som du finner i på en måte indisk medisin, altså Ayurveda. De har en veldig klar forståelse av for sånne ulike kroppstyper, konstitusjonstyper, og delvis også i, nettopp i kinesisk medisin, så det er også en veldig, sånn, en veldig detaljert forståelse av den enkeltes energimessige tilstand, og at folk dermed har ulike behov når det dermed kommer til kosthold. Og det er også en annen veldig viktig prinsipp, at det som helbreder presten, det kan slå klokkene ihjel. Ikke sant? Så det er også noe som på en måte nyanserer denne kunnskapen mye mer, og at en bør være skeptisk når du kommer med sånne ting, one size fits all, sånn at når du da sier at alle må spise råkost, ikke sant vel? Så tingene er at kosten forandrer seg, og det som er det som folk bør ta høyde for, det som nettopp skjer, det er det at hvis folk da er på et kjøttbasert kosthold, og så går de over til råkost og frukt og greier, ikke sant? Ja, så føler de seg helt fantastisk. For det er at de får plutselig lettere mat, de renser ut alt dette her gamle, og så videre. Men tingene der, og så tenker de, jippi, nå har jeg endelig funnet svaret på kosthold, den gordiske knuten her. Nå vet jeg hva jeg skal spise for resten av livet. Så tingene er at når kroppen endrer seg, og helsetilstanden endrer seg, ja, så må på en måte kostholdet følge etter, og du må også gjøre endringer. Sånn at hvis du da bare fortsetter på rå mat, og fortsetter der å spise kiwi, frukt og frokost, og, så kan du få problemer når du skal ut og så måker snø, ikke sant vel? Og synes at det er veldig kaldt, etter du har så der spist alle de der bananene og smoothieene og alt dette her. Du trenger mer varmebehandling, du trenger mer solide mat når det blir kaldt ute. Okay. Det er også noen sånne ting som er vett intuitivt, ikke sant vel? Altså, om vinteren så spiser du mer varmebehandlet mat, du spiser feitere mat, du spiser rikere mat, fordi du må tilpasse deg omgivelsene. Okay? Og det samme gjelder om sommeren, da spiser du lettere mat, og hvis du da setter deg på et fly og reiser til tropiske strøk, ja, så kan du begynne å spise tropisk mat, liksom, for det vokser der. Okay. Greit nok. Hvor er vi henne med dette her? Okay, så poenget mitt her er på en måte at det er på en måte voksende kunnskap, og som har gjort oss klokere, og som har gjort at vi får et mye større perspektiv på kosthold og ernæring. Selv om det ikke blitt noe lettere av den grunnen, sant vel? Altså forvirringen er fortsatt ganske omfattende, fordi ofte med kunnskap så oppdager vi hvor lite vi egentlig vet. Så da kommer altså blodtypedieten der på år 2000. Den ble videre modifisert av andre folk som snakket om mer sånn, altså kostholdsmessige typer og så videre, så ble det på en måte en mer nyansering av blodtypedieten. Og så kom da dette her med lav karbo. Det ble jo også et hit da, ikke sant? Og da kom steinalderkosten, hvor da det ble hevdet at i liksom vår utvikling så er liksom jordbrukssamfunnet, det er jo liksom bare en veldig sånn kort tid, men for det meste så har vi vært jegere og samlere, så det er det kroppen er på en måte giret på og spiser. Så det slo jo også an, og det har oppdaget også mange at det fungerte veldig bra for de og så videre. Men igjen så handler det om dette som jeg sier, at en forandring er veldig ofte veldig positiv, men det er ikke sikkert at det er den permanente løsningen, sånn at det er ofte en reaksjon på noe annet. Så når det har gått en tid, så blir det kanskje vel mye bacon og kjøtt og så videre, når du da kjører lav karbo litt for lenge. Ikke sant? Og da får du gjerne behov for å nettopp komme, gå litt i den andre retningen, av å inkludere litt mer karbohydrater og så videre. Jeg tror egentlig ikke at det er karbohydratene. Jeg tror vi er designer til å spise karbohydrater. Grunnen til at vi har så store problemer med det er på grunn av tarmsystemet. På grunn av spesielt sopp og parasitter, altså candida og så videre, så har vi store problemer med å fordøye karbohydrater, gluten og hele den storyen der. Og fordi at sopp og parasitter ernærer seg av sukker, sant? Altså karbohydrater er sukker, og det blir omdannet til enkelt sukker etter hvert. Okay? Så det er det som er problemet etter min mening. Så tingene er at hvis du fjerner sopp og parasitter, og du har en sunn tarmflora, sant? Som dessuten også blir ødelagt av tilsetningsstoffer og konserveringsmidler og medisiner og så videre. En penicillinkur tar ett år å bygge opp tarmfloraen etter en penicillinkur. Så det er der problemet sitter, og jeg tror ikke problemet er karbohydrater. Ja? Så derfor så er det, men problemene blir bedre hvis du har kuttet ut karbohydrater eller reduserer det dramatisk. Men jeg tror ikke det er en permanent løsning. Jeg tror mye mer det er en permanent løsning og gjør noe med tilstanden på tarmsystemet.
Så ja, hvor er vi henne nå? Altså, så derfor er steinalderkost, lavkarbo, det er også på en måte viktige på en måte, impulser som da på en måte også ble lært noe av, som jeg også eksperimenterte med og nettopp opplevde, at helsetilstanden faktisk ble mye bedre når jeg reduserte karbohydratene. Men jeg har også oppdaget at det hjelper å gjøre noe med dette her, med altså sopp og parasitter, som jeg tror er en veldig stort helseproblem for veldig mange. Så, ok. Men temaet her er, ja, hva er det vi skal spise? Sant? Hva er vi designet til å spise? Og man kan jo si at til synligheten så er vi liksom sånn, mer eller mindre alt etende. Og jeg tror det er visse ting som på en måte indikerer hva man skal spise, blant annet tennene. Er sant? Altså, man har 32 tenner, akkurat det samme antallet som rykkvirvler. Og da er det sånn at det er 4 hjørnetenner, og så er det da, hvor mange ble det? 16 gjeksler og 8, ja, hvordan blir det der? 16 gjeksler og så 8 fortenner, ja, sånn blir det. Nettopp, er sant? Og da får du, hvis du da sier, hvis du da tar at det, altså de der fortennene, de der 4 fortennene, de er beregnet på kjøtt, og resten er beregnet på grønnsaker. Da får du altså 7 til 21, så får du da et forholdstall på, fra 1 til 7, som da vil være det som på en måte vi er designet til å spise i forhold til animalske produkter, i forhold til vegetabilske produkter. Så det er en indikasjon. Tennene, ok, kan være en indikasjon på at, ok, vi skal gjerne ha en syvende del animalske produkter. Og det sammenfaller delvis også med, altså han heter Weston Price, som var en tannlege i sin tid, som reiste rundt og besøkte alle mulige slags naturfolk for å finne ut hva slags mat de spiste. Og da fant han fant ingen sånne naturfolk som var rene vegetarianere. Alle hadde et visst innslag av kjøtt og fisk i kostholdet, men nettopp i mye mindre grad enn det som vi på en måte har i den vestlige sivilisasjonen. Ok, så en annen ting som vi kan se på er jo da fordøyelsessystemet, og da er det også tydelig at de dyreartene som er utpreget planteetere, de har et mye mer utviklet fordøyelsessystem enn det vi har. Altså kuen har 4 mager, mens vi må klare oss med 1. Okay. Og tilsvarende rovdyrene har et helt annet fordøyelsessystem enn det vi har. De har en mye kortere tarm for å kunne raskt fordøye giftstoffene og syreoverskuddet som kommer da av kjøtt. Så vårt tarmsystem er på en måte et sånt sted midt imellom, som da nettopp også kan være på en måte en indikasjon på at vi er ikke helt planteetere, men vi er heller ikke helt rovdyr. Så et sted midt imellom, og kanskje nettopp med størst overvekt av plantekost. Fordi det som skjer med plantekost i fordøyelsen, det er det at det gjærer og blir til det som heter melkesyre bakterier. Okay, som da bryter ned plantekosten, mens kjøtt på den andre siden skaper da en forrottnelse i tarmsystemet. Sånn at det, altså, for oss antageligvis så er det mest gunstig å spise mest mulig plantebasert kost, men nødvendigvis ikke helt utelukker det animalske. Det tror jeg er på en måte en, sånn en slags tommelfingerregel her. Okay. Så det blir fortsatt et stort spørsmål i stedet for at ja, fordi vi burde rent intuitivt vite hva vi skal spise. Og så derfor så tror jeg også det er veldig viktig å lytte til seg selv, fordi du ender opp med at du ikke spiser mat lenger. Sant? Du ender opp med at du sitter og spiser begreper. Å ja, nå skal jeg spise C-vitaminer. Å ja, dette er økologisk. Å ja, dette er, og her er det masse mineraler. Å ja, her er det mye kalorier. Altså du... Vi får så mange på en måte forestillinger og ideer om mat at vi på en måte mister kontakt med vår egen naturlige tiltrekning til maten. Så jeg tror vi på en måte har på en måte et innebygd kompass her, sånn at hvis vi er på en måte i balanse med oss selv, ja, så er vi i stand til å kunne rent faktisk velge den maten som er bra for oss. Men jeg tror at vi er såpass ute av balanse at vi har i veldig stor grad mistet den evnen. Vi har også mistet den i kraft av
reklame, forestillinger og så videre, som er på en måte overstyret den stille, intuitive stemmen som på en måte kan veilede oss. Så det er på en måte i det som heter kinesiologi, hvor du gjør en sånn muskeltesting og så videre, så er det et interessant fenomen som heter å være switched. Og det vil si at du kan teste deg ved en sånn muskeltest, så kan du teste hva mat som er bra for deg, og hva som ikke er bra for deg. Og da er det sånn at du tester sterkt på det som er sunt for deg, og så tenker du svagt på det som du ikke har godt av. Men ting er den at noen kan være ute av balanse på den måten at det virker omvendt. Det vil si at på de tingene som er åpenbart skadelig for deg, som for eksempel sukker, som de fleste er enige om, da tester du plutselig sterkt på det. Og du tester sterkt på rockmusikk, og du tester sterkt på alkohol, du tenker sterkt på junk food, og så videre. Så det betyr at du da rent faktisk vil bli tiltrukket av de tingene som du da på en måte, kroppen sender signaler om at den maten gjør deg sterke, den maten er bra for deg. Og da er det som heter switched, og det vil si at det energisystemet ditt er ute av balanse, og som gjør da at du kommer inn i en ond sirkel, at du på den måten systematisk velger mat som ikke er bra for deg. Så da har de da sånn, du kan ta grep her, der er enkelte teknikker som gjør at du kan bli unswitched. Men det her, det, og derfor så tror jeg også det at nettopp, at når du er ute av balanse, så må du på en måte følge en eller annen regime, et eller annet kostplan. Du må ta grep for å nullstille deg, for å ta på en måte en slags omstart av systemet ditt. Og da handler det om nettopp gjerne å faste, eller å leve på en måte en litt mer avgrenset diet i en periode, og innføre en viss sånn disiplin, hvor du kutter ut altså sukker, alkohol, melk, hvitt mel og så videre. Så setter de på en sånn spesiell diet for å balansere kosten, og på den måten da, etter en stund, bringer de mer i kontakt med kroppens naturlige behov. Ok, så dette er da altså et stort emne, vil jeg altså bare si. Og så kan du si, sant, ja, hva skal vi spise? Sant, og det, som jeg da sier, det er så mange moter der ute, og jeg vil på en måte advare mot for enkle løsninger her, fordi vi er forskjellige. Det er mange andre faktorer å ta hensyn til her. Dette er et stort emne, og at vi må på en måte eksperimentere og finne ut, ja, hva er det som fungerer for deg? Og sånn at, men altså, her er det altså mye å lære, og spennende nok, altså, kosthold og ernæring har vært gjennom på mange måter, er nettopp en rivende utvikling fra på en måte den tiden hvor altså denne her soldatboken, ikke sant vel, hvor mat kunne være et bra spørsmål om å få nok, og at hvor kvaliteten, det spilte ikke så veldig stor rolle, bare det smakte godt, så var det greit. Vi er kommet mye lenger enn det. Og, så her er det masse kunnskaper, og det er jo på en måte vesentlig hva man spiser, fordi altså på samme måte som med bil, ikke sant? Altså, hvis du fyller diesel på en bensinbil, så går det dårlig. Ikke sant? Og hvis du da spiser feil mat, ja, så kan du risikere å bli syke. Og de gode nyheterne er det at hvis mat kan gjøre oss syke, så kan faktisk mat også gjøre oss friske. Og det er egentlig det denne maten, den boken handler om, det er altså mat som medisin. Og der får du på en måte en del av mine erfaringer gjennom 45 års eksperimentering med dette her. Prøving og feiling, vel å merke. Så her er det altså mye å gå i gang med, og det er viktig å ha rett og slett basiskunnskaper om hva man skal spise, og det er altså bare beklagelig på naturens vegne at vi er den dyrearten som ikke vet hva man skal spise, og at vi må konsultere bøker, vi må på en måte kjenne etter, og på en måte være diskriminerende i forhold til vi spiser. Ikke minst også fordi det vareutvalget som vi har i dag, det er jo helt enestående, ikke sant vel? Altså, gjennom historien så har omgivelsen i veldig stor grad bestemt hva man skal spise. Altså klima, årstider, det som vokste her og det som var tilgjengeligt, det bestemte i veldig stor grad kostholdet, og det gjorde at du var i balanse med naturen. Men når vi nå kan importere mat fra alle verdenshjørner, og bananer er på en måte Norges mest spiste frukt, ikke sant vel? Altså, da får vi problemer, enkelt og greit, når vi da har på en måte denne enorme utvalget. Så derfor så blir vi altså nødt til å lære oss litt grann basiskunnskaper her for å rett og slett vite, ja, hva er det som vi skal spise?
Ok, så jeg tror vi skal runde her for, før folk mister helt oppmerksomheten, og før folk blir så sultne at de må ha noe mat. Så jeg håper at, at dette var på en måte et litt sånn, et lite fugleperspektiv på nettopp kosthold, på den utviklingen som jeg har vært med på i de siste 45 årene, fra når jeg begynte på en måte å snuse på det som var av alternative ting i forståelsen av mat, og at det har skjedd veldig, veldig mye. Vi har blitt veldig mye klokere, samlet masse viktige erfaringer, og har på en måte i dag en mye dypere forståelse av kosthold og ernæring enn det som de hadde tidligere. Så med disse ord, dette var kanskje noe å tygge på, så med disse ord så må dere ha en fortsatt fin og helsebringende dag. Ha det, ha det.